Det er utrolig at Salme 51 faktisk er i Bibelen. Det bare beviser at de heltene som vi leser om i Bibelen, de hadde sine feil, de også. De var ikke perfekte. Og derfor er jeg glad for at Salme 51 står der. Fordi den blant annet viser at han innrømte det. Han innrømte den feilen han gjorde. Han var ærlig og innrømte det. Og ikke bare det, men Salme 51 også viser hjertet til David. Men viser dette hjertet, som er etter Guds hjerte, et ydmykt hjerte, som ønsker å gjøre hans vilje, som ønsker å ha fellesskapet der. Og det er det hele handler om. Ja. Hei og velkommen til denne undervisningen som jeg skal ha for deg i dag, og dette blir en liten undervisning som jeg ønsker å ha, og kanskje når man blir på 30 minutter likevel, men uansett så ønsker jeg å dele litt fra mitt hjerte, og noen tanker som jeg har med deg, og også dele et skriftsted med deg også, og noen tanker jeg har rundt dette skriftstedet. Så, men den tiden som vi lever i, så er det mange som på en måte ikke vil på en måte innrømme at det har gjort en feil. Det er ofte det. At man ikke ønsker å føle ille, for eksempel. Føle ille om seg selv, eller føle ille om det som man har gjort. Så vi prøver å unngå det for enhver pris. Vi prøver å unngå de negative følelsene, og det følelsen av at vi kanskje har gjort en feil, og at vi kanskje har gjort det som Bibelen kaller for synd. Og vi prøver å unngå de følelsene som mest er mulig. Om vi gjør en feil, så er det lett å si at nei, det var de andres skyld. Det var ikke min skyld. Hadde ikke vært for det og det, så ville ikke det ha skjedd. Det var ikke min skyld. Det var egentlig ikke min skyld. Det var på grunn av den personen eller noe sånt. Og det er veldig lett å legge skyld på andre. Og det har det fortsatt vært gjennom hele historien. Det er ikke bare noe som er opp i tiden i dag, men det er noe som har vært helt fra tidens morgen. Det å legge skyld på andre. Ja, helt fra Adam og Eva. Og da Adam faktisk la skylden over på Eva og sa at hadde ikke det vært for den kvinnen som du hadde gitt meg, så hadde ikke dette her skjedd. Så vi har det helt fra tidens morgen. Og det ligger der. Det ligger der at vi ønsker å erkjenne vår skyld og det som vi har gjort. Det gale som vi har gjort. Og vi prøver å unngå det så mye som mulig. Og jeg vet at da jeg vokste opp, så var det veldig mye fokus på dette med synd. Og det er også å bekjenne det, og innrømme det, og bekjenne det. Og det handlet om det som Bibelen snakker om eller innrømme feil, men Bibelen snakker om dette med synd. Bibelen bruker et ord på det, at vi gjør feil. Feil betyr å bomme på målet, egentlig, hvis du skal oversette direkte fra gresk, for eksempel. Og jeg vet at i dag så er man ikke så glad i det ordet, så man plutselig prøver å unngå det ordet og sette et annet ord på det. Som gjøre feil, eller jeg gjorde feil, for eksempel, eller jeg gjorde kanskje ikke det riktige i den situasjonen, eller jeg gjorde noe galt, kan man kanskje bruke også. Men ordet synd er litt sånn betent, så det prøver man på en måte å unngå mest mulig. Men Bibelen kaller det liksom, synd er egentlig synonym for alle de tingene. Det som gjør galt, det som gjør feil, det som vi på en måte ikke har gjort bra, på en måte, eller det gale ting som vi har gjort. Bibelen kaller det, for jeg har et ord for det, og det er dette ordet synd. Og som sagt, det sitter langt inne for mange å erkjenne sin skyld. Og kanskje spesielt i den tiden vi lever også, så er det litt sånn at man skal ikke føle, ikke sant, at man følger følelsene sine så mye. Jeg var nylig i Norge, vanligvis bor jeg ute i Nord-Thailand, men jeg var nylig i Norge nå, og jeg merker hvordan, når jeg er ute av Norge og inn i Norge igjen, så merker jeg hvordan ting forandrer seg i Norge. Og jeg hadde ikke vært i Norge faktisk på 4 år. Så jeg merket at ting hadde forandret seg en del. Og en ting er dette med at folk er enda mer, jeg vet, var slik før også, men folk er kanskje enda mer følsomme på en måte. Liksom mer touchy på en måte. At, ja, du må ikke si dette her, du krenker meg, du sårer meg, og så videre. Og man er veldig redd for på en måte å innrømme på en måte kanskje at dette her er feil, eller dette her er feil. Nei, det er ikke feil på en måte. Det er liksom, hvis du føler for det, så er det riktig for deg, liksom. Og den har for så vidt vært der lenge, men jeg ser at den har blitt enda sterkere i det siste, i Norge, egentlig.
så har den blitt enda sterkere. Hvis det føles godt for deg. Det er en sånn, ikke sant, en slags filosofi, egentlig, vil jeg kalle det, hvis det føles godt for deg. For det er ikke alltid som føles, det som føles godt for deg, er godt for andre. Så man kan ikke alltid følge den. Det er ikke så veldig sånn å følge den, egentlig. For det som er godt for deg, det er ikke alltid det er godt for andre mennesker. Så det er ikke en sånn veldig god filosofi akkurat det der. Men da jeg vokste opp, så var det kanskje en veldig sterk fokus på dette her med synd og skam og så videre. Og det var mye skam og skyld, ikke bare når jeg vokste opp, men når mine foreldre vokste opp også, så var det veldig, veldig fokus, veldig negativ fokus, vil jeg si, på synd. Altså, synd er negativt uansett, men det var liksom så veldig fokus på det. Og man liksom må bekjenne synd hele tiden og så videre. Og i kretser som jeg har vært i også, så er det liksom dette med at man må bekjenne synd, og hvis du ikke bekjenner synd, så har ikke Gud tillit til oss, og så videre. Og vi føler at det er på en måte vært en byrde der, som mange har båret. Og fordi de føler på denne byrden, av skam og skyld, så går man kanskje i en andre grøfta der man ikke ønsker å erkjenne skyld, eller skam, i det, eller skyld i det hele tatt. Kanskje ikke skam, men skam er egentlig litt annerledes. Skam er på en måte, ja, jeg skal ikke gå inn på det, jeg har ikke skrevet det ned her, men jeg vil si at skam og skyld ikke er helt det samme. Skyld er på en måte, det er på en måte en naturlig ting når vi har gjort det noe galt, så har man en skyld, og føler på en skyld er ok. Men å gå og bære lenge på skam er egentlig ikke ok. Så, men jeg skal ikke gå der i dag, så det tar for lang tid. Men det er egentlig to grøfter å falle i når det kommer til dette her. Det er veldig, på den ene siden er veldig syndefokusert. Og som jeg føler kanskje at kristenheten i Norge har vært mye før. Og kanskje fremdeles i noen kretser også. Og det har ført igjen, som sagt, til at man kanskje har gått i den andre grøfta. Der liksom synsbekjennelse, det er ikke så viktig lenger på en måte. Det er ikke så mye viktig i det hele tatt, egentlig. Det er liksom gått i den grøfta at det å bekjenne synd er ikke viktig i det hele tatt. Det er ikke noe som heter synd. Ikke sant? Det er mange som tenker det, at det er, vi kan ikke snakke om synd, det er ikke noe som heter det. Så vi har gått en helt andre grøft da. Og ikke liksom, det er liksom ikke noe som heter synsbekjennelse i det hele tatt. Og du vet at jeg har vært litt der i begge, jeg vil ikke si at jeg har vært liksom, veldig ekstrem i det begge egentlig, men likevel for en del år siden så underviste jeg dette her, at du var ikke for eksempel, dette her, at du for eksempel ikke var tilgitt før du hadde bekjent din synd. Det var nesten så du falt ut og inn av frelsen hver gang du gjorde en synd. Og det er et feil fokus. Det er å være litt på, ja, litt i den ene grøfta. Og tenke at hvis de ikke har bekjent alle mine synder helt, for jeg var 4 år gammel, da har ikke Gud tilgitt min synd. Jeg tror at Gud har tilgitt vår synd allerede. Og det er mange som forkynner det, nådeforkynnelse også. Jeg er med på måte nådeforkynnelse dette året her. Jeg har sagt at jeg ønsker å vie egentlig mye til å snakke om dette med nåde. Og det er viktig. Og den nådeforkynnelse som har kommet også, mye av det er veldig viktig. Men noe av det har kanskje gått for langt, vil jeg si. Og det er på en måte at man ikke ønsker dette med erkjennelse av synd og så videre. Man er redd for det ordet på en måte, erkjennelse av synd, eller syndebekjennelse, eller noe sånt nå. Og mange er redd for dette, men jeg skal komme inn på en salme her nå. Og dette er salme 51. Og du vet, dette salme 51 tror jeg på mange måter har blitt kanskje misforstått, eller mistolket, kanskje ikke mistolket, det er kanskje feil ord. Men den er i hvert fall nesten, jeg vil si nesten misbrukt noen ganger. Fordi man har brukt salme 51 for eksempel som en på en måte slags formel for renselse for våre synder på en måte. Ja, du må be salme 51. Det er på en måte det som er det rette på en måte. Det er liksom denne bønnen du må be deg, da vil Gud tilgi deg hvis du har bedt denne bønnen som David ba i salme 51. Det er på en måte formelen. Og mange kanskje bygger en teologi rundt denne salmen. Men salme 51, det handler ikke om en teologi. Det handler ikke om en teologi om synsbekjennelse. Det er ikke det salme 51 egentlig går ut på. Og salmen 51 var aldri ment som en formel for en renselse fra synd, for eksempel. Men det var faktisk bare et rop fra Davids hjerte. Det kom fra hans hjerte.
hans hjerte at han angret inderlig på den synden han hadde gjort. Han hadde gjort synden, og det ble åpenbart for ham av når profeten Nathan kom til ham. Så ble det åpenbart til hva slags, så forsto han det plutselig, den synden han hadde gjort. Kanskje han var litt sløv, og han så det ikke helt, før denne profeten åpenbarte det for han, eller fortalte han det. Når David blir konfrontert med denne synden, så går han ikke i en veldig sånn forsvarsposisjon og sier at «Nei, det gjorde jeg ikke, det var på grunn av dette her». Han sa liksom ikke at «Ja, det var på grunn av at Batseba, jeg så hun bade». Og jeg kan ikke noe for at vi plutselig lå i samme seng. Jeg kunne ikke noe for det, det bare skjedde. Det er, liksom, det er bare instinktet mitt. Det, er liksom, det bare skjedde plutselig. Det var egentlig ikke meningen. Det var, på en måte, det var ikke min skyld. David gikk ikke i forsvarsposisjon som det. Men han angret. Han innerlig angret på det han hadde gjort. Det gikk opp for han hva han hadde gjort. Han ønsket ikke å ødelegge sitt forhold til Gud. Og det var det vi gikk ut på. Han ønsket ikke å ødelegge sitt forhold til Gud. Derfor så sier han de tingene han sier. Ta ikke fra meg den hellige ånd. Han inderlig på en måte snakker ut sitt hjerte. Forteller Gud egentlig hva han føler. Og det er på en måte hva han føler du kan lese i denne salmen. Det er ikke det han, på en måte, det er ikke en teologi, det er på en måte det han føler. Og Gud, han sier dette her. Gud, skap i meg et rent hjerte. Gi meg en ny og stødig ånd. Driv meg ikke bort fra ditt ansikt. Ta ikke fra meg din hellige ånd. Gi meg igjen gleden over din frelse. Hold meg oppe med en villig ånd. Og det var en sang som han sang. En sang som han skrev i forbindelse med dette fallet som han hadde. Og jeg bare ta med dette her også, at hvis du ikke er kjent med historien, så var det slik at denne salmen var en sang som David skrev etter at han hadde vært utro med denne kvinnen Batseba. Og hun ble gravid med barn, med David, og for å skjule det som han hadde gjort, for David så kunne ønske å skjule det han hadde gjort, for det var forbundet med stor skam og skyld, så han prøvde å skjule det som han hadde gjort. Så han satte på en måte mannen hennes, de var i krig med en annen nasjon, og han satt på en måte, han bevisst satte mannen hennes først, på en måte i første, liksom den bataljonen som gikk inn i krigen. Så han var sikker på at han ble satt der, slik at han ble tatt livet av. Han visste at den første, på en måte, forsvarslinjen, eller hva heter det for noe, den første linjen, på en måte. Jeg husker ikke helt hva det heter. Men i hvert fall, de som gikk først i krigen. Og han visste at hvis mannen hennes gikk dit, så var det ganske ensbetydende med at han ville dø. Så han gjorde det bevisst. Og når han oppdager dette her, som sagt, så går han ikke inn og sier at det var ikke min skyld. Det var ikke min skyld at vi lå i samme seng. Jeg vet ikke om det er noen, nå siterer jeg egentlig også en sang her, som er fra, hvis du er født opp på 80-tallet, så husker du kanskje en sang som handler om dette her, og det var ikke en lovsang forresten, det var ikke en kristens sang, men den gikk ut på dette her, at det var ikke min skyld at vi lå i samme seng, og det var ikke min skyld at du... at jeg tok med deg hjem, på en måte. Så, men den, faktisk den sangen, den sier, forteller litt om hvordan vi tenker noen ganger. Og at det var på en måte ikke, vi prøver å unnskylde oss så mest som mulig. Prøver ikke å innrømme feil. Men det var ikke det som David gjorde. Og du vet, etter mange år så unngikk jeg på en måte denne salmen. Eller det er også en sang som er laget ut av denne salmen. Og så jeg på en måte unngikk denne sangen. Jeg ville ikke lese den, jeg hadde ikke lyst til å lese den, jeg hadde ikke lyst til å synge, spesielt ikke synge denne sangen. Create in me a clean heart, oh God, and renew a new right spirit within me. Jeg var ikke så veldig glad i den sangen, og det er ikke en sang som jeg synger veldig mye ennå, eller har begynt å synge igjen, men jeg sang den en del før, men jeg synger den ikke så mye lenger. Men jeg prøvde i hvert fall å unngå den. Og det er for så vidt riktig at Gud tar ikke den hellige ånd fra oss i den nye pakt. Og hjertet vårt er allerede renset.
Men som sagt, dette her er ikke en teologi, dette er noe som ligger på hans på hjertet, og det er hjertet hans ønsker å si at Gud, ta ikke fra meg den hellige ånd. Jeg ønsker å ha fellesskap med deg. Jeg ønsker ikke å gå bort ifra deg. Jeg ønsker fremdeles å ha fellesskap med deg, Gud. Det er egentlig det som ligger han på hjertet. Men det er viktig å vite dette her også. Jeg skal ikke lage noen ny teologi utenfor dette her, men det er viktig å vite dette her. At Jesus, han har det. Han har renset oss. Det var i den gamle pakt, det stemmer det. Og Jesus, han har tilgitt oss nå. Han har renset oss fra all synd. Han tar ikke og gir ikke på en måte den hellige ånd når vi har gjort en synd. Og så vi skal ikke lage noen teologi der om at han vil gjøre det, men han skal ta den hellige ånd fra oss. Jeg har hørt teologi på det. At hvis det synder, så tar han sin hellige ånd på en måte fra oss. Det gjør han ikke i det nye testamentet. I det gamle testamentet, ja, vi kan se at det skjedde. Vi kan se at det skjedde med kongen før David. Med Saul. Så skjedde det. Og så derfor så har David dette hjertet. Gud, ta ikke fra meg den hellige ånd. Men det var et rop ifra hans hjerte. Det som kanskje mange har gjort, det er å forkaste litt denne salmen. Og jeg må innrømme at jeg har vært der selv. Jeg har vært en av dem. Og men i det siste så har jeg tenkt litt over den allikevel. Tenkt litt på en ny måte over den. Og det som er viktig å få tak i, som sagt, er ikke formelen, men hjertet. Hva er hjertet bak denne salmen? Og det er det som jeg har på en måte tenkt. Først så tenkte jeg at dette var litt sånn teologi, men det er ikke det. Det er det som kanskje er litt sånn en ny tanke for meg, egentlig. At det var en sånn en nådeforkynner som først snakket om dette her, en som heter Thomas, ja, en del av dere kjenner hvem det er, Thomas Åleskjær, som snakket om denne salmen han også. Han nevnte dette her, noe av det som jeg sier her, i en tale som jeg hørte. Og det fikk meg til å tenke litt. At som nådeforkynnere så har vi på en måte liksom forkastet litt denne salmen og sier at nei, den gjelder ikke for oss på en måte så mye, men vi er under nåden også, så salmen 51, den kaster vi ut på en måte, den tar vi litt ut fra Bibelen. Men jeg vil si at salme 51 er fremdeles utrolig viktig. Hvorfor er det viktig? Hva var det som var så viktig med, eller hva var det som var så spesielt med David? Hvis du studerer David, hva er det som var så spesielt med ham? Hvorfor blir han nevnt så mange ganger i Bibelen? Både i det gamle testamentet, men også i Nye testamentet. Du finner at Jesus siterer ham. Du finner at Paulus, som er på en måte den nådesforkynneren på en måte i det Nye testamentet, som på en måte forkynner ja, veldig mye om dette med nåde. Han siterer David. Han siterer David at David er en mann, han siterer dette her at i Apostlenes gjerninger 13, så sier Paulus dette her at han er blitt kalt, David er blitt kalt en mann etter mitt hjerte. Og i det gamle testamentet så leser vi at Gud kalte David en mann etter mitt hjerte. Det var en mann etter Guds hjerte. Og hvorfor var David mann etter Guds hjerte? Var det fordi han var perfekt? Var det fordi han ikke gjorde noe galt? Nei, som vi allerede har sett. Det som vi ser ut fra Salme 51 også. Og det er utrolig at Salme 51 faktisk er i Bibelen. Det bare beviser at de heltene som vi leser om i Bibelen, de hadde sine feil de også. De var ikke perfekte. Og derfor er jeg glad for at Salme 51 står der. Fordi den blant annet viser at han innrømte det. Han innrømte den feilen han gjorde. Han var ærlig og innrømte det. Og ikke bare det, men Salme 51 også viser hjertet til David. Den viser dette hjertet, som er etter Guds hjerte. Et ydmykt hjerte, som ønsker å gjøre hans vilje, som ønsker å ha fellesskapet der. Og det er det hele handler om, ja. Så David hadde et hjerte som elsket Gud, og han ønsket ikke å miste dette fellesskapet med ham. Det er det Salme 51 går ut på. Det er hans hjertes rop, hans ønske om å ikke miste fellesskapet med Gud. Det er hva det hele handler om. Og jeg har en undervisning også på nettet der det handler om, hva handler det hele om? Hva handler det alt om? Hva er det alt egentlig handler om? Og mitt svar på det er at det handler om et fellesskap. Det handler om å ha fellesskap med han som har skapt oss. Johannes 17,3. Dette er det evige livet. At vi kjenner ham. Og ham det utsendte Jesus Kristus. Det handler om å kjenne ham.
Og jeg vil si dette her også, at i den tiden som vi lever i, så synsbekjennelse fremdeles viktig. Og hvorfor det viktig? For å bli renset fra vår synd, for at Gud skal elske oss mer, for å tilfredsstille Gud? Nei, så absolutt ikke. Men fordi det handler om et forhold. Og i alle forhold så åpenhet viktig. Og det ikke det at Gud vil avvise deg og på en måte trekke seg unna deg, trekke sitt nærvær ifra deg og så videre, og så videre. Det handler ikke om det. Men du vil trekke deg unna ham. Hvis du konstant ikke åpent med din synd, hvis du konstant på en måte liksom glatter over det, eller konstant ikke ønsker å på en måte erkjenne ting, så vil du begynne å på en måte trekke deg unna Gud. Så det vil gjøre noe med ditt forhold til ham. Ofte kanskje ikke du bevisst det heller, at de vil på en måte ødelegge litt i forhold til ditt forhold til Gud, ikke Guds forhold til deg. Guds forhold til deg det samme. Han konstant, han forandrer seg ikke. Men ditt forhold til han kan forandre seg. Og i det så det viktig, med dette med åpenhet og erkjennelse og synserkjennelse viktig i forhold til det. Ikke for at du på en måte mister frelsen hver gang du synder eller et eller annet sånt nå. Det handler ikke om det, men det handler om et forhold. Men når vi ikke villige til å være åpne, og til å erkjenne synd som vi kanskje gjør, eller de gale tingene som vi gjør, for å bruke det ordet også, så vil det også påvirke andre rundt deg. Det vil påvirke din familie, det vil påvirke ditt ekteskap, det vil påvirke dine venner, det vil påvirke alt, hvis du ikke åpen. Hvis du prøver å skjule ting, hvis du gjør en synd og gjør gale ting, og du ikke innrømmer det, og ikke ønsker å forandre deg, og du ønsker bare å gå i samme retning, og du klarer ikke å se at du har gjort feil i det hele tatt, du ikke bekjenner i det hele tatt at det noe galt du gjør, så vil det påvirke ikke bare ditt forhold til Gud, men det vil få ditt forhold til andre mennesker igjen. Og helt til slutt, i dag så bygger jeg ikke min teologi. Kanskje jeg har gjort det i perioder, jeg vet ikke. Men jeg bygger ikke min teologi på salme 51 på noen måte. Hverken at vi må bekjenne synd for å bli renset, eller å si at det, eller på den andre siden, si at salme 51 er fordi det gamle testamentet, det var i det gamle testamentet, og under den gamle pakt, så den har ingen betydning for meg i dag. Og salme 51, som sagt, har en stor betydning for oss selv i dag. Den viser oss hva et ydmykt hjerte og hvor viktig det å ha et ydmykt hjerte. Den viser også hvordan vi skal beholde gleden. Og for å beholde gleden så åpenhet og ærlighet viktig. Og husk at glede også en følelse. Men den kan også komme i etterkant av en negativ følelse, kalt skyld. Og når vi ser vår skyld, at vi har gjort galt, nå snakker jeg om skyld, at vi den erkjennelsen av å ha gjort noe galt, og at Gud har tilgitt oss for dem, så vil også en glede komme. En følelse av glede vil komme når vi ser det. Så ikke si dette her. Det var ikke min skyld. Innrøm din skyld. Og start prosessen med å gjenopprette, med å gjenopprette ditt forhold til andre mennesker. Og da kan den også begynne, når du erkjenner, så kan også denne prosessen begynne, og gleden vil komme. Og husk at dette igjen, helt til slutt, fra Guds side så du tilgitt. Du vil ikke bli mer tilgitt i fremtiden, du har ikke vært mer tilgitt, og du ikke mer tilgitt nå, for Gud, for Jesus han døde ikke, han dør ikke for hver eneste synd som du gjør. Jesus døde en gang for alle. Han døde for din synd en gang for alle. Han kommer ikke ned og dør for din synd igjen. Så din synd tilgitt. Din synd renset. Men gjenopprettelse til andre, og til andre som du har såret, fremdeles en prosess, og det viktig å vite. Og selv dette her, at dette med å styrke din tillit til Gud, også en prosess. Og det som vil stoppe den prosessen, når du ikke ærlig og åpen med Gud, om de tingene som du sliter med også. I hvert fall Gud det den du første burde være åpen og ærlig med. Ikke røm bort fra Gud, eller ikke løp bort fra Gud når du har gjort en synd, eller sliter med syndevaner.
Løp til ham. Han er den som kan hjelpe deg. Og han er den som jeg kan hjelpe deg til å gjenopprette også ditt forhold til andre mennesker igjen. Så ikke forakt det. Husk at det er en prosess. Husk at alt det som vi, det, når jeg er her nede, så er det en prosess. Du blir kjent med Gud, er også en prosess. Det er ikke noe som du liksom plutselig blir, når du blir kristen, så blir du kjent med Gud, og så er det som resten er bare, jeg trenger ikke å bry meg så mye på en måte. Nei, det handler om å kjenne ham mer og mer. Det er ikke noe du blir ferdig med her, liksom plutselig. Men det er en prosess livet ut. Det er kun når vi kommer til himmelen at vi skal se ham helt som han er. Som vi synger en sang, en gammel sang. Ok, det var det jeg hadde for deg i dag, og jeg håper at du har blitt litt oppmuntret og litt, ja, litt, fått litt undervisning her i dag. Og husk å følge med meg også på bibelundervisning.com. Jeg har også noen podcasts, så last ned gjerne mine podcasts. Jeg har en ukentlig podcast, så følg med meg på mine podcasts på Spotify og på Apple sin podcast. Så følg gjerne med meg der, og last gjerne ned mine MP3-er også der sånn. Og du kan også gjøre det også på bibelundervisning.com og laste ned MP3 der, eller se mine YouTube-videoer. Sannsynligvis hvis du ser denne videoen, så ser du den gjennom YouTube, eller gjennom sidene mine, eller på, som ja, er koblet opp imot YouTube. Så dette er en YouTube-video hvis du ser den på video. Så abonner gjerne på min YouTube-kanal også. Så finn meg gjerne hvis du skriver inn Tore Johannesen, skriver inn navnet mitt, så vil du finne kanalen min ganske fort. Så gjør gjerne det. Følg meg også der på YouTube. Så helt til slutt også, hvis du skulle ønske å gi en gave, jeg står i en tjeneste ute i Nord-Thailand, og vi som familie, vi trenger en del ting til opphold og så videre, og vi trenger også til, jeg trenger i forbindelse med, faktisk akkurat nå i disse dager, så trenger jeg litt ekstra i forhold til mine websider. Jeg bruker faktisk over 10 000 kroner i året på disse websidene som jeg har, og den undervisningen som jeg har, bruker jeg rundt 10 000 kroner på i året. Og jeg trenger også nytt utstyr. Akkurat nå så snakker jeg om dette på min iPad her, men jeg trenger jeg skulle gjerne hatt en litt nyere iPhone, så jeg kan gjøre litt bedre videoer og slikt. Så tenk på, gjerne på om du ønsker å støtte oss, så gjør gjerne det. Og du kan bruke Vips 990-354. Vips 990-354. Eller du kan så gå til sidene mine på bibelundervisning.com, og du kan finne et kontonummer der, eller du kan også se det på skjermen her. Så gjør gjerne det. Benytt deg gjerne den anledningen til å velsigne tilbake. Hvis du har blitt velsignet, velsign gjerne tilbake igjen også. Så, ok, det var det jeg hadde for deg i dag. Ha fortsatt en riktig god søndag og en riktig god uke. Og Gud velsigne deg.